Right, så da har vi fått besøk av Jonas her. Jonas er jo han som vant konkurransen i Minecraft-magasinet mitt. Hallo, Jonas! Hei, hei! Ja. Det er veldig, veldig hyggelig å ha deg på besøk. Du er litt mange som... Ja, ja. Vi er så engasjert og gira. Jeg synes også det er hyggelig. Alle bare snakker med hverandre, og ingen får lov til å si noe annet enn det vi alle sammen sier samtidig. Jeg skrur på lyset, sånn. Ja, skru på lyset, det er herlig. Men Jonas, det er velkommen hit til oss. Det er en glede å ha deg her, Jonas. Og du har et faremragende navn. Smisking, smisking. Ja, Jonas. Litt smisking. Veldig kult skin du har. Husk å ha det med i evalueringen av huset, hvilket hus som er best. Skal vi bare knekke gang, eller? Ulig, ja. La oss kjøre. Takk for Joachim, det er nærmest. Ok, ok, ok. Yes. Så opplegget nå da, karakter på hus. Veldig, veldig raskt. Ok. Ja, som du ser her, Jonas, så har... Litt mat til gjesten. Åja. jeg har en veldig fin hekk, som jeg hentet i junglen med ja, en liten fence inn. Detaljer, rett og slett rundt hele huset. Du ser det er noe slabs jeg har brukt foran vinduene her, sånn. Der på denne siden så er det veldig stort og åpent vindu. Her sånn så har det vært litt sabotasje fra Bye Bye igjen. Han har ødelagt litt her sånn. Så her er det olives, og jeg mangler et tre som egentlig skulle vært her sånn. I tillegg til bildet mitt som var på andre siden av den veggen her, har Jonas stjelt. Har du politianmeldt han? Men som du ser... Hæ? Har du politianmeldt han? Nei, jeg som er politimester i den byen her. Men som du ser så er det detaljer overalt. Du kan gå på taket hvis du har lyst til å sole deg der oppe. Og på taket så ser du også ventilasjonsanlegget mitt her sånn. Dette er jo da ventilasjonsanlegg. Ja. Så det, vi kan gå ned på andre siden her, på baksiden, enkelt og greit. Flere detaljer, flere trær, en bakdør som man kan gå inn hvis man ønsker det. Detaljer foran vinduene, og på siden her sånn, så er det enda mer grønne detaljer. Du ser huset mitt er veldig grønt. Ja, det er et grønt hus, miljøvennlig, enkelt og greit. Ja, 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 ja. Vi kan gå inn, her har det blitt sabotasje med en gang. Folk driver og øver. Det der var ikke meg. Det hører du var der da jeg kom hit, og det kan du se på min vinkel av denne episoden. Ja, folk lokker ikke igjen dørene sine. Her sånn så var det jo et svært bilde, siden det var liksom TV-en min her i stua. Så det var veldig hyggelig, men den er Jonas. Det var ikke med vilje da, det var en creeper som gjorde det, det var ikke meg. Ikke gjeste Jonas. Nei, ikke gjeste Jonas. Han anklager jo ikke for noen ting. Så oppe så er det soverommet mitt, enkelt og greit. Her har jeg en liten sånn her lenestol som jeg kan sitte her og kose meg og se utover. Jeg må innrømme, Joachim, at det er veldig fint. Kan dere være stille når jeg driver? Ok, greit, unnskyld. Det er ikke lov å snakke. Her sitter jeg og koser meg og ser utover kuen og sauen og de andre innbyggerne på gutta krutser. Det er bra lydisolering her da, jeg hører ikke noen kuer. Jeg hører kuer. Jeg hører kuer. Skru opp lyden. Jeg hører ingenting her, faktisk. Enkelt og greit. Ja, men vær la oss stille da! Dobbelseng med et idyllisk bilde over, og noen planter og lys. Så kan vi gå ned i kjelleren. Jeg har sikkerhetsgjæret her, sånn, sånn at man ikke detter ned og brekker beina. I visse andre hus, så gjør man det. Vi kan gå ned i et hemmelige rom. Det er ikke så veldig hemmelig, siden jeg viser alle gjestene hvor det er. Og alle følgerne avslørte det. Ja, og rett og slett, jeg har det fordi jeg ønsker å holde det stygge unna det pene. Huset mitt er veldig pent, kjelleren min. Not so much, men det er fordi jeg driver og jobber her. Ned her sånn, så er det ned til stripmine min, som er veldig omfattende og stor. Enkelt og greit. Du pitcher veldig bra, Joachim. Der. Jo, takk for det. Her sånn så var det en obsidian portal. Det er et svært stygt høl her, men for community sitt beste så offret jeg det. Og satte det midt ute, som vi kan ta en titt på etterpå. Her er alle kistene mine. Det er sortert med signs, eller hva det nå enn heter på norsk. Signs. Ja. Til å vise hva det er, og så en liten sånn halvautomatisk furnace-smelte ting. Hva er det? Er dette furnace? Og så klart en liten peis her, sånn. Peis, ja. Det passer veldig bra til å kaste fra seg ting, da. Det er nettopp det den er for. Nå kastet jeg litt kjøtt. I råttent kjøtt i peisen. Det lukter, ja. Blir veldig rar lyft her inne. Ja, men det går bra. Bruker det som deodorant. Ja. Så det var huset mitt. Enkelt og greit. Hva synes du, Jonas? Jeg synes det er veldig fint. ja. Herregud. Kjempefint. Mye detaljer. Mye detaljer. Legger det veldig her. Mye detaljer, ja. Der, ja. Grønt, fint. Ja, det er sant. Tenker mye på miljøet, vet du. Er det miljøkuttende trær, da?
I jungel. Regnskogen. Ja. Åh, bra poeng, Jonas! Bra ja, men, poeng! Ja, men, jeg lukter brent! Det lukter jeg brent! Jeg har motargument. Det er bedre at jeg kutter ned de trærne i junglen og slipper å bruke masse strøm for å få lys inn i huset mitt. Jeg har store vinduer og store flater som gjør at jeg bruker minimalt med strøm, og det er alltid frisk luft, så jeg trenger heller ikke å bruke så veldig mye ventilasjonssystem. Dette har du tenkt gjennom, Joakim. Det er tenkt gjennom, og jeg skal bo her i 20-30 år, og skulle jeg brukt så mye strøm i 20-30 år, så hadde det vært mye mer miljøvennlig med den løsningen jeg har her. Og så skal du selge for profit. Så klart. Jeg kjøper det. Jonas har fått det en gang. I tillegg da, i mellomtiden, så har det kommet en liten kyllingfarm her sånn. Ja, du, jeg så det her. Jeg så at episoden din handlet om å lage kyllingfarm, den du la ut. Og så skjønte jeg ikke hvor du hadde lagd den, men det så jeg akkurat nå. Det var veldig flott. Ja, den er jo ikke ferdig, men det her skal bli farm, sånn at alle kan få chicken nuggets da. Ja, hva hyggelig av deg. Så du er jo på en måte, du er på en måte McDonald da. Ja. Ronald McDonald. Enkelt og greit. Jeg fikser. Så jeg kommer til å sortere ut mat, ferdigstekt mat, og fjær, og vi kommer til å ha masse egg. Vi kan bake masse kaker. Men Jonas, hvis du vil gi han, hvis du, hva er inntrykket ditt? Er det positivt? Eller er det sånn ok? Det er positivt. Ja. Så hyggelig for deg da, Joakim. Ja, det er veldig, veldig hyggelig at det er positivt inntrykk. Det er sikkert fordi du har smiska så mye. Jeg har jo ikke smiska noe. Men on that note, skal vi gå videre til mitt hus? Det får vi gjøre. Ok, Jonas inn først. Hæ? Her. Gangsenga. Yes. Skilt, ja. Yes, stemmer det. Oi, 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 oi. Så kan vi gå ned her til kjelleren min. Her er det alt det vakre skjer. Jeg har et fantastisk system her for å brenne ting. Ned til en svær strip mine, som dekker hele området. Veldig fin. Så går vi opp til overetasjen. Her vil jeg fokusere mest på mulighetene jeg har her. Her er det mange muligheter til å gjøre mye. Mm-hmm. Og så er den dekorert med skilt foreløpig, da. Det er så mye smisking, vet du. Hæ? Det er det vel ikke? Nei, nå blir jeg slått og sånn. Du er kraftig påkledd, så det er sikkert ingenting. Nei, sant. Du har mye armor. Litt knuffing og puffing, det må det være lov. Ja, ah, det er sant, ass. Det må være lov, ass. Spesielt sier jeg det når du er i mitt hus. Da må det være lov. Men jeg får ikke lov til å gjøre det med Jonas og Henrik, skjønner du? Nei. Du får lov til å gjøre det med meg, altså. Henrik, ser du hva jeg har gjort utenfor her? Hva er det du har gjort? Du har lagt på noe ekstra... Ja, siden det var jo rennende sant. Vannet hele tiden, så jeg fiksa det. Og du er også en sånn person som blir gæren av det? Ja. Jonas, altså Jonas 2, mener jeg, blir kling gæren av rennende vann. Det er jo helt sinnssykt. Nei, hva synes du, Jonas 1? Synes du det er et vakkert hus jeg har laget? Nei. Mye detaljer. Mer detaljer enn på Joakims hus. Ja. Er det det? Litt tomme vegger her. Ja, det er så mange muligheter, er det du må tenke på. Hvordan kan det være mer detaljer? Veldig mange muligheter. Ja, muligheter for forbedring. Altså, den der plaget meg litt. Den... Men den så jeg faktisk, jeg så på en episode på YouTube-kanalen Bye Bye og Hugen, at Jonas 2 ødela den forrige gang. Hæ? For noen episoder siden. Det var de der, hva da? Altså. Du ødela, du lagde et hull i huset mitt her. Hei. Nei. Ikke slå. Det kan ikke jeg huske. Men velkommen til... Ok, nå er dere andre gutta kryttere stille. Nå skal jeg ønske dere å komme. Jeg skal være helt stille, Jonas. Hei, Jonas, og hjertelig velkommen til visning av denne solide, men stilfulle betongblokken og bautaen av et hus. Vi kommer rett inn i gangen her, og her har vi et systematisk opplegg. Det er bare å titte i alle kister. Det er det som det står at det skal være dem i skiltene. Du går rett inn i lagret, da. Det er lister. I det rommet her så kan det jobbes, så vi har noen renner. Så hvis det skulle renne noe gugge, så renner det ned i rennene her.
og ut i et rørsystem ut i havet. Har du drenne fordi du ikke har noe toalett her inne? Til jeg ignorerer alle andre som ikke er Jonas. Dette er biblioteket. Det første biblioteket på Gutta Kryttøya. Her hvor de fleste har måttet være innom for å få enchanta greiene sine. Men han gir ikke tilgang til publik, skjønner jeg. Men knockback, hvis du vil det, Jonas. Det her er prospektet for huset. Det er alle miljøet på Gutta Krytt. Det kan du lese på senere. Men Jonas, senere. Nei, det gidder han ikke, vet du. Her han ute, har det for seg selv. Her ute er en stor, fin veranda, hvor vi i fremtiden kan grille og kose oss. Og flotte, hypermoderne glowstone-lykter. Vært å hente av de nedre selv. Lykter? Går vi inn her? Nei. Går vi inn her, ja. Og så går vi ned. Vanskelig dør da. Hvordan er det å liksom gå rett inn i lager og sånn? Er det ikke greit å skille det? Her liksom, har vi et fellesområde som altså, ikke enda er innredet, men du ser at det er plass til liksom, mye, mye fint her. Gangen. Ingen av dere to gir seg. Om å henge fra. Dere er så stav, begge to. Ja, her er det mange muligheter du kan kose deg. Her er det også en bakdør hvis du har lyst til å gå ut bak. Det er helt... Og vi skal faktisk ta en liten tur ut nå før vi fortsetter. Får du med deg det jeg sier, Jonas? Nei. Nå må du stoppe, Joakim, fordi så mye snakker ikke jeg over deg. Ok, greit. Her ute så kan du også se at jeg har lyst opp deler av min hage for min egen sikkerhet og mitt eget velvære og estetiske sans. Au! Pleier den. Så først kan vi gå inn her igjen, da blir det en slags 8-tall. Nei! Oi, unnskyld, det var ikke meningen. Her kan vi gå ned i kjelleren min. Dette skal bli et sorteringsareal. Jeg skal flytte systemet mitt ned hit. Oi. Som du ser, så er det sikkerhet her, så ingen skal kunne falle ned rett ned hullet. Men her ser du da. Du ser jo mulighetene med en gang. Stort, fint rom. Jonas har sittet og bygd det hele natt, da. Det har jeg ikke. Her har du nettopp gjort bare på grunn av det med å brekke bær. Nei. Oh, ja. Nei, vent da. Vi glemte en detalje her nede. Som du ser, så har jeg lagd for anledningen et flott lite hjerte på veggen. Som er til deg da, Jonas. Bak deg. Åh, det er jeg. Det er til deg. Det var bra hjerte. Og det her går ned i mininga mi da. Nede i stripmines mine. Vi lukker igjen, fordi jeg skal ikke bli gjennomtrekk. Og så går vi ned i kjelleren. Yes. Bare det beste til sist, så går forbi døren til venstre her. Vi går inn i rommet hvor jeg har utsikt over havet. Det er flott. Her har vi også en kobling til Nether, om vi skulle få behov for det. Her nå så er det ikke det noe vi har behov for. I community, i Gutta Krytt. Jeg offret jo min Nether-port. Ja. Og så er det et rom igjen, og det er The Master Bedroom. Det er inn her, vi har en liten entré, og så går vi opp, og så har vi en fin, fin trippelseng i fin, flott høyde, med kunst rundt hele sulamitten, og noen glowstone-lykter her. Her kan man ta seg en blunn, hvis man vil det. Det skal ikke jeg gjøre nå. Her kan jo hele serveren sove, da. Ja, faktisk. Men, Jonas? Ja? Har du satt opp armorstenen riktig? Satt opp. Armorstenen riktig? Jeg vet ikke jeg vel. Hva betyr riktig? Du har ikke gjort det, du. Jeg vet ikke hva riktig er, jeg. Det går ikke an å høyreklikke på den for å bytte armor. Nei, men det vil jeg ikke. Det er for estetisk. Jeg har jo full gear. Så det er mitt hus, Jonas. Håper du koser deg på denne lille turnéen. Au! Au! Øyeblikket oppgjørets time har kommet. Vi kan jo gå ut på øya da vi startet. Skal vi sette på dag igjen? Ja. Nei. Jeg kan beskytte Jonas, ja. Jeg både beskytter og gjør det i dag, fordi jeg er en hensynsfull mann. Og jeg spørte? Ja. Oi, jeg trodde du var en creeper. Ja, jeg ser litt sånn ut. Du er lang og rar og grønn. Da kan vi ha pallen her sånn, da. Ja, ok. Oi, bak deg! Bak deg, Jonas! Wow! Jeg er reddet deg. Ok. Greit! Oppgjørets time har kommet. Vent! Da. Forslag! Ja. Alle kan komme med én setning med smisk til vår dommer, Jonas. Ja. Ok, skal jeg starte? Ja. Ok. Jonas! Du er en veldig kul fyr, og har sannsynligvis verdens, i alle fall serverens, beste dialekt. Okay.
Yes. Jonas, jeg synes det er utrolig hyggelig av deg at du tar tiden og hjelper oss med å være eiendomsmegler. Og det synes jeg du er utrolig flink til. Og så hører jeg også at du trener, og det setter jeg utrolig stor, eller det synes jeg er utrolig kult. Og ta vare på helsa, og du er gamer. Fantastisk kar. Åh, for en smisker! Jeg trener også, Jonas, der har vi noe til felles. Og jeg synes også du er en veldig trivelig kar, men jeg vil også påpeke, Jonas, at jeg stoler på at du som profesjonell eiendomsmegler ikke skal la dette smiske gå inn på deg, men la den rettmessige vinner vinne. Jonas, du føler at du er den rettmessige vinner, du. Ok, Jonas, vil du starte med tredjeplassen, bronsemedalistvinneren? Ja, her er pallen. Her er tredjeplass. Ja, vi får ta tredjeplass og så førsteplass, da. Ja. Ok. Ja. Nå står vi jo riktig til, da. Bare sånn hint. Au. Ok, skal vi ta og stelle oss på rekke her, sånn, og se på eiendomsmegleren? Ok. Da. Jeg klarer! Jonas, okay, det er foran meg. Veldig, veldig vanskelig valg. Mye likt i byggene. Nei, de var helt forskjellige. To laget av tre, en sånn halvveis stein. Solid. Ja. Tredjeplassen, den må gå til Henrik. Åh, yes! Jeg fikk pallplassering! Det er pallplassering, det er medalje. Det er medalje. Og så blir det førsteplassen. Vanskelig, men jeg pleier å bygge litt i stil til Jonas selv. Og dette her er ingenting med smisking eller noe sånt å gjøre. Men ingenting med at vi heter det samme. Jeg synes bare bygget til Jonas er helt fabulous. Så Jonas vinner, eller Jonas kommer på førsteplass da. What? Men da er jeg veldig fornøyd, fordi i vårt konsert så har vi to plasser. Yeah, andre plass! Det er pallplassering til alle sammen! Alle sammen er like gode, tenk på det. Ja, jeg synes alle er verdige vinnere her. Vinneren i denne episoden er jo Jonas 1, eller altså ikke meg da. Eiendomsmegleren. Ja. Eiendomsmegleren. Tusen hjertelig takk for at du kom og hjalp oss, Jonas. Og takk for seieren. Jo, selv takk for seieren. Takk for seieren. Jeg kommer på tredjeplass. Det er gjevt å komme på tredjeplass. Det er en seier, det vet du. Folk som kommer på pallen i OL og sånn, de begynner jo å grine. Jeg er jo på tredjeplass, det er jo helt sykt. Ja, og tenk på det. Ja. Tenk på det. Jeg kom på tredjeplass i eiendoms-OL. tusen hjertelig takk for at du ble med, Jonas. Det setter vi stor pris på. Ja, det var hyggelig at jeg fikk komme. Ja. Veldig hyggelig. Så kanskje vi ses igjen til en annen eiendomsmegler-konkurranse. Oh, yes. Kanskje vi trenger flere ganger. Vi må jo bygge om igjen da. Ja, alle har jo lyst til å vinne. ja. Jonas spesielt må bygge om. Det er å få ta en runde to og la noen andre få sjansen. Kanskje det? Det er så sagt. Veldig snill sagt. Yes. Nei, takk for at du ble med, Jonas. Ja. Vi prates. Ha det bra. Ha det bra. Ha det. Det var alt. Ha det bra. Abonner. Sånn. Det var Trond Borg.